klarte jeg det. Jeg satte fiskestengene igjen inne på hytta vi har leid. Mens vi kjørte bort, så de andre og fisker nå. Så må jeg kjøre tilbake og hente stenger. Det ingen andre å se her i hvert fall. Ingen rundt der. Nettopp begynt å fiske for to allerede. Pappa, var din stor eller? Du ser det. Liksom som fingeren din. Det mindre enn jeg fikk i går. Hvis du hadde Maggot-boksen oppi. Siste dag. Skal ut og fiske litt nå før vi stikker hjem. Støvsugd og vasket hytta. Nå driver jeg bare å bytte litt sko før vi kjører. Vi satt i går da. Skal vi være her igjen? Det var så bra. Jeg tror det er noe vi glemte igjen. Nå blir jeg den også. Thank you.
Sånn. Kjenner dere noe? Pappa? Å, en storing, ja. Nei, her skjedde ikke noe. Vi kan være i hvert fall dypere. Hold ut. Det trenger ikke å bety noe. Har du noe, pappa? Hæ? Ja, en skjei. Der hadde du fiske, ja. Få se på den. Er det ørret eller er det røye? Det er røye. Fin ørskyte i hvert fall. Hold opp på kamera. Her. Syns ikke på kamera engang. Da har vi i hvert fall fått fisk i dag. Jeg vet ikke om vi skal telle den som en, jeg. Det er agnfisk det der. Det er sånn de hadde i koppen i går. Huh.